President, jeg har aldri hørt om før en statsråd som ikke svarer på vegne av seg selv fra Stortingets talerstol. Og det er vel i så fall en ganske talende illustrasjon av Miljøverndepartementet og klimasakens manglende autoritet og tyngde i denne regjeringen. Jeg vil jo håpe at den mening miljø- og klimaministeren gir uttrykk for kan ta seriøst av Stortinget, at det ikke er sånn at hun egentlig mener noe annet, men ikke får lov til å si det. Jeg føler behov for å gjenta noen av de spørsmålene som har blitt stilt i dag, og som statsråden ikke har svart på. Vi står altså overfor en mulighet for å få sterkt forurensende gasskraftverk på store deler av Utsirahøyden. Er det sånn at statsråden ikke bare forventer at selskapene jobber for elektrifisering, men vil jobbe for det selv? Jeg vil også gjøre statsråden oppmerksom på at det er tillatt å bruke hele taletiden, president. Statsråd Sundtoft. President, regjeringen jobber for å kunne realisere kraft fra land på Utsirahøyden, og vi forventer også at selskapene jobber for å realisere dette. Vi vil også ta stilling til spørsmålet om bruk av kraft fra land ved behandling av de enkelte utbyggingene. Det er Stortinget og regjeringen som legger rammene for virksomheten på norsk sokkel, så vi er veldig klare over hva som ligger i klimaforliket, hva som ligger i Stortinget, og regjeringen jobber derfor for å kunne realisere kraft fra land på Utsirahøyden.